Hjertelig velkommen til årets Skjæråsendager. I år går prisen til Fride Ånnevik, og hun skal ha festforestilling i Kulturhuset Hagelund, der vi også markerer at Trysil er årets korbygd. Det blir utekino på Knettsetra med Knudsen og Ludvigsen, det store dyret. Mari Boine kommer til Trysil for å ha konsert, det samme gjør Kjell Elvis. Så hjertelig velkommen til en uke med masse spennende på programmet.